Hei, jeg heter Fredrik Bucher Andersen, 18 år, kom fra Oslo og er skiskytter på NTG Gjerlo. Det beste jeg har vært med på til nå er Lillehammer ungdoms-OL i fjor. Det var en utrolig opplevelse. Den franske skiskytteren Martin Fourcade er forbildet mitt. Han er veldig mentalt sterk og presterer alltid bra. Min heiagjeng er mamma og pappa og resten av familien. De er alltid med og følger med, og noe som er utrolig viktig for min prestasjon. Mål for fremtiden er OL 2022, og helst medalje.